Ja, i dag så stanset jeg ved en kar her i profeten Jeremias. Og jeg tenkte at jeg ville lese litt om han. Det fra første kapitlet i det 4. verset. Herrens ord kom til meg, og det lød så. Før jeg dannet deg i mors liv, kjente jeg deg, og før du kom ut av mors skjød, helliget jeg deg. Jeg satte deg til en profet for folkene, men jeg sa, «Å Herre, Herre, se, jeg forstår meg ikke på tale, for jeg er ung.» Da sa Herren til meg, «Si ikke jeg er ung. Du skal gå til alle dem jeg sender deg til, og alt det jeg befaler deg, skal du tale. Frykt ikke for dem, for jeg er med deg, og vil redde deg, sier Herren. Og Herren rakte ut sin hånd og rørte ved min munn, og Herren sa til meg, se, jeg legger mine ord i din munn. Og så står det litt lenger ned, og Herrens ord kom til meg, og det lød så. Hva ser du, Jeremias? Og jeg tenkte på, hvis det hadde kommet til meg, så hadde jeg kanskje sagt, jeg ser en vei. Jeg ser en fugl. Men Herren spurte, hva ser du, Jeremias? Hva ser du? Så sier jeg med Jeremias, jeg ser en stav av det våkne tre. Da sa Herren til meg, du så rett, for jeg vil våke over mitt ord, så jeg fullbyrder det. Jeg tenkte på Jeremias ble kalt til å være profet, intet mindre. Og han ble en av de store profetene i Israel. Men han svarte Herren at jeg er ung, jeg har ikke ord i min munn, jeg kan ikke tale. Og mange ganger har vi ikke svart det. Jeg kunne ha svart Jeffrey. Nei, vi hører bare på Gordon. Men Herren, når jeg kjente at han hadde lagt et ord i mitt hjerte, og at jeg skulle stå frem og så gi en liten hilsen. Det er så viktig at vi er lydhøre, og at vi er lydige. Og dette med det våkne tre, det er veldig spennende, det er mandeltre. Og treet, det blomstrer tidlig i januar i Israel. Og det har en egenskap at det står der helt nakent som de andre trær. Men det kalles det våkne tre. Og det kommer blomster på tre. Masse blomster. Ikke blar. Jeg har ikke sett det. Men det er meg sikkert det, men det er det våkne treet. Og jeg så et av de mandeltrærne, det var kun en blomst på det, og ikke noe annet. En blomst. Det våkne tre, det var våken. Han har skapt det for at han skulle fullbyrde sitt ord. Jeg vil våke over mitt ord, så jeg fullbyrder det. Vi har hørt mye her disse dagene om hva som skal skje i fremtiden vår. Men vi vet at det er ikke bare mørke. For oss som er frelst, så har vi fremtid og håp, og han har gitt oss det. Og du og meg, vi skal slippe å frykte for fremtiden. Det har han sagt ganske uttrykkelig. At vi skal ta vår tilflukt til han, og vi skal holde oss nær hans ord og det han har sagt. Det sa han til disiplene, og det sier han til oss. Og det er veldig viktig at vi kan hva som står i ordet, for vi har så lett for å tenke at det står jo ikke sånn. Det står sånn. Nei, det står ikke sånn. Ja, hvordan står det? Det står sånn. Men vi må vite hva det står i ordet, hva han har sagt, og hva han har gitt oss beskjed om. Og jeg og Gordon, vi kjørte oss en tur, og vi kjørte ut til Rituvik, var jeg rett? Og så sto vi der og kikket ut gjennom fjorden der, og der er det en sånn topp, en ganske stor topp, og jeg kan ikke si hva den heter. Jeg sto og så på han for at jeg har sett på den toppen før, når jeg har vært her. Men denne gangen
så ble det så levende for meg, fordi at jeg så at rundt toppen, liksom, var det en sky. Det var tåke. Og vi kunne ikke se toppen. Og talte Herren til meg også. Det sånn at djevelen har ønsket å forvirre våre tanker, og bare lage tåke i hodet. At vi ikke skal tenke klart. Men hva sier Jesus? Han vil at vi skal tenke klart. Være fullt våkne. Men vi kan bli veldig forvirret i denne tid, fordi at det veldig mye som kommer imot oss. Må Herren velsigne deg rikelig. Jeg har en historie jeg har veldig lyst til å fortelle. Fordi at vi tenker at det så vanskelig, og det så umulig mange ting. Og du tenker for ditt liv kanskje at ja, hvis Herren hadde kommet og kalt meg, så hadde jeg helt sikkert sagt nei, for jeg passer ikke til noen ting. Vet du hva? Hvis Herren kommer til deg og kaller deg, så passer du veldig godt. Hjemme i Grimstad, så vi har bodd der gjennom 3 perioder. For vi har vært forstandige folk i 3 perioder i Grimstad, ikke nå den siste. Men så det en liten familie, og det 2 gutter, og mamma og pappa. Så hender det en dag at mamma får kreft, og hun dør. Og pappa, han gifter seg om igjen. Han får 2 barn til, en gutt og jente. Og så var det sånn at den eldste gutten, han kom ut på kjøret, og han begynte å ruse seg, og han var langt ute, og han forble der. Så gikk det 15 år etter mamma døde, så får pappa kreft og dør. Og vi stod igjen for andre gang ved den samme grava, Gordon Forretta. Og nå var det sånn at mammaen var min venninne, og vi ba mye sammen. Og hun sa, jeg vil ikke dø fra guttene mine, Unni. Og jeg lovte vel både det ene og det andre, men det var vanskelig. Og han eldste havnet ut på kjøret. Og så går det også 15 år til, så dør den eldste gutten av rus. Og står vi der for 3. gang, samme grav. Og jeg står nå sammen med han gutten som var igjen, han Kurt. Og så ser jeg på Kurt, han var oppe å kjøre. Men Kurt var kommet ut i kriminelle ting, så han var ikke helt grei lenger. Men jeg sto og så på han, og jeg tenkte på mammaen som jeg hadde lovt på det ene og andre. Og så jeg på tannløs var han. 43 år var han blitt. Samme som vår sønn. De var venner. Vår sønn ble bankmann, og han her ble røver. Sånn kan det gå. Men hvilke planer hadde Herren med han? Jeg så på Kurt, han sto skitten, han var fillete, han var uflid, han var herja. Og jeg tenkte, kjære Jesus, rør ved han. Så snudde jeg meg rundt, og så ga jeg henne en klem. Og så går han ned til grava, og han gråter. Men så går det en stund, og så kaller Herren på Kurt. Og det var sånn at Kurt fikk en dom hengende over seg, som han måtte inn og sone. Men nå var det sånn at det en paragraf som man kan sone på et avrusningssted i Norge. Østerbo, det et kristent sted. Så kommer han dit, og så kan han få være der, men så havner han utpå igjen, for der var det rus som ble tilbudt. Og så måtte han reise derifra. Men så taler Herren til han, at han skal reise tilbake. Og så kjente Gordon og meg et ektepar som jobbet på inntaket i Tønsberg, hvis det sier noe. Og der var det et fantastisk ektepar.
Og de tok seg av Kurt noen dager, og så sier han, Allan, som han heter, han hadde også vært på kjøret, og han var nå leder på dette senteret her. Så sier han, Kurt, kom, vi skal gå og ta en kopp kaffe. Så skal jeg fortelle deg hvordan jeg ble frelst. Og når han var ferdig, så satt Kurt stille og hørte på, så sier han, hvis du kunne bli frelst, da kan jeg det også. Da øynet han håp, men han var så kalt av Gud. Han var bedt for i mange år. Og han hadde bestemor på 101 år. Han bedt hver dag. Og så kommer de til Østerbo igjen. Og inn i stua, der var det bønnemøte og lovsang. Og Kurt, han bare går frem og bøyer kne. Og så roper han på Jesus. Og det som skjedde da, var at han begynte å snakke et nytt språk. Og han ba, og han gråt, han hulkegråt. Og han vendte seg til Herren. Og vet dere hva? Jeg blir veldig rørt når jeg snakker om Kurt. Det så håp hos Herren. Om det ser håpløst ut, så det håp hos han. Han måtte i fengsel. Han reiste opp, og den morgenen han reiste opp, så fikk jeg et ord. Og det var fra Daniel 6. Og der står det om løvehullen, vet du. Og der står det, fikk det ordet at kongen kom for å se til Daniel. Og så kikket han ned og sa han, har virkelig din Gud maktet å frelse deg fra løvene? Og jeg hadde et fryktelig bankende hjerte for Kurt som skulle inn i fengsel, for jeg visste at det fengselet han skulle til var ikke noe greit. Og så ga jeg henne det, så sa jeg, du må holde fast i det. Gordon og jeg, vi ba for Kurt, og det var flott. Men så kom han i fengselet, og så ble han satt på kjøkkenet, og det hadde han bedt Jesus om, for der var det stille, sa han til meg. Og så var han veldig spent på hvem han kom sammen med. Så kom han sammen med en som ikke var så grei, men så flyttet han. Og så kom det en annen som ville bli frelst. Og her sitter nå Kurt og underviser han hver eneste kveld, og han har sterk dysleksi. Så hvordan han leser fra Bibelen, det må være Herren som har åpnet øynene. Hvorfor forteller jeg dette? Jo, fordi at jeg vet at det kanskje mange som tenker at Gud kan ikke bruke meg. Men han kan det. Han forvandler mennesker, han glad i mennesker. Han glad i deg og meg. Han ønsker at vi skal være brukbare redskaper for han. Herren har en plan med deg. Gordon sa det på lørdagskvelden. Herren har en plan med ditt liv. Og han ønsker å både nå alderdommen og manndommen og ungdommen. Så Gud velsigne deg, og ikke tenk at ting umulig, for det det ikke. Ikke hos Herren. Han gir oss fremtid og håp. Amen.